Innlandet politidistrikt har i dag bistått Sør-Øst politidistrikt med en pågripelse. På stedet så jobbes det nå med ransaking. Hva kan du si om hvordan ressurser politiet har I sving her oppe? Vi har ressurser som gjør at vi klarer oss med de arbeidsoppgavene vi har, som nå ransaking. Du sier ransaking, det andre oppgaver som pågår her for øyeblikket? Nå det ransaking vi jobber med I første omgang, og så får vi se videre hvordan dette utarter seg, men her jobbes det med ransaking. Mm. Innlandet politidistrikt bistod dere også I pågripelsen av denne personen? Innlandet politidistrikt har bistått, ja, med pågripelsen. Mm. Hva kan du fortelle om den pågripelsen? Det kan jeg ikke si noen ting om. Videre så skal dere ta kontakt med Sør-Øst politidistrikt for videre uttalelser. Mm. Det sperrer av et ganske stort område her. Hva kan du si om det? Ikke noe mer enn at vi ønsker ikke at folk skal komme inn på området. Vi skal jobbe I fred og få gjort de arbeidsoppgavene på stedet. Mm. Det arbeidsoppgaver som kommer til å ta lang tid, tror du? Vi kommer nok til å stå her noen dager, ser vi for oss.